Det er tid for deg, og jeg heter Adrian Storm. Og jeg har fått mulighet til å stå her og prate om kampen min 29. mars i Bulsalen klokka 7. Og den kampen, det er mot Daniel Sebastian, Erik Isaksen og Garmstøylen. Kampen er for Norges mesterskapsbelte. Min første sjanse for det beltet. Og jeg akter å gjøre det meste ut av det. Så vær så snill å komme og se på. Kom og støtt meg. Kom og lag liv. For det kommer til å bli en utrolig intens kamp. Og billettene, det får du gjennom billettservice.no. Kom og se når jeg tar Norge med storm. Takk til Adrian Storm som delte sine tanker om den forestående titelkampen hans på Ragnarok Messeneslag, hvor han skal møte tre andre vestere om Norges mesterskap. Wrestling. Jeg har også klar en annen kamp for dere i dag. Det er nemlig en omkamp fra NM i Tag Wrestling, som står mellom Argon og Hannibal. Dere husker kanskje at Hannibal gikk seirende ut av det oppgjøret, men det er også Hannibal som har bedt om denne omkampen. Og hvorfor har Hannibal bedt om omkamp? Jo, følg nøye med på kveldens kamp, så er jeg sikker på at du får svar på akkurat det. Kveldens kamp står mellom Hannibal og den danske tungvektsmesteren i wrestling, Chaos. Det er kampen om hans enbelte fra kampen i Europa som vi nå skal få se. Så det gjenstår bare å minne om at du kan få kjøpt billetter til Ragnarok på billettservice.no. Og god fornøyelse med kampen. Vi ses neste torsdag, hvor hver torsdag er tid for deg. Da er vi inne her fra Kanonhallen og kampen om Europa, og her ser vi ut kommer Hannibal veivende med det norske flagget. Han skal forsvare Norges ære her i EM-titelkampen mot Chaos. Det er Trym og formen Svensson Vold her nok en gang som kompeterer dette showet. Og som vi sa i forrige episode, så er det altså et opptak. Så kan vi også se hva formen Svensson Vold tar imot dette flagget. Det stemmer. Hannibal som fortjente, eller som gjorde seg fortjent til denne sjansen ved å slå Argon i en hard kamp på NM Tag Wrestling. Venter nå på sin danske motstander. Det er jo en ganske viktig faktor å få med dette her, fordi at Argon og Hannibal møtte hverandre, og det avgjør også hvilken motstander skulle møtes i denne kampen om Europa. For vi visste at det skulle være en EM-kamp, men vi visste ikke hvem vi skulle møte, fordi dette er heavyweight champion som ble resultatet, som passer Hannibal godt, og Argon ville møte en cruiserweight champion. Et skotske kickfight. Chaos Chaos, for han som har fulgt med norsk wrestling for din år, så ser ikke Chaos som en ny kjennskap. Han har vært på Norge tidligere, ja, resten av det. Isaksen mot Gar, mot Victor Dahle, som vi kommer på. Ja. Dahl viser den største respekt mot mesteren. Mesteren har heller ikke vist noe. Hva er det som skjer? Hva er det som skjer? Det er Argon som er ute med en stol og legg Hannibal i bakken. Det ser jo helt... Hva er det som skjer? Er det dårlig? Det spørs om Argon er dårlig taper. Er Argon så dårlig taper at han ødelegger Norges sjanse? Det er ganske forvirrende at Argon faktisk ikke heier på Norge en gang. Men det ser ut som om han og danske Chaos har gjort en avtale backstage, ja. Nei, det her er røten. Og du ser at... Ja, Hannibal blør. Ikke bare er han en forferdelig fyr, nå kan vi også legge landsforræder på lista over ting man kan kalle Argon. Nei, han bør... Fy! Og her ser jeg førstehjelpsmannen Guttorm med borte hos Hannibal for å spørre om han vil fortsette. Og du ser Hannibal gå rundt i en slags tåke. Han blør kraftig fra det kuttet i panna. Prøver å riste det av, han vet det her er den største sjansen. Han har fått knust en stol over hodet bakfra uten at han var noe som helst forberedt på dette. Ja, han skal prøve. Hannibal, gå for Norge!
Chaos vet at han var sikkert svekka etter det her. Og her ser vi beviset, dommer Thomas løfter opp titelbeltet. Det en EM-titelkamp på norsk jord igjen, det stort, folkens. Det selveste UEFA belte, Europamester I tungvekts wrestling. Vi skal kåre akkurat nå. Chaos har jo da fått seg et, vi ser en sånn ufortjent fordel altså, med dette angrepet, definitivt. Det ikke noe annet å si enn at det ufortjent, men en fordel det jo helt klart. Animal, denne gangen så har du fire tomler opp for deg. I hvert fall fra dette studiet. Hannibal Moa prøver å få... Nei, der han bare skikkelig angreper. Og han blir slått. Du ser at Chaos prøver å slå opp såret. Ja, Chaos gidder ikke vente. For hvert minutt som går nå, så mister Hannibal mer blod. Der snur han. Og han... Han sur det til! Han drur det I magen, og der går det et kne også. Dette hardcore! Torpedo! Velkommen til Norge, Chaos! Dette Hannibal! Hannibal går! Han I ørska, men han treffer der han skal! Ny elbow drop! Hannibal, dette gjør du for Norge. Splash! Og du første pin. Og det går til to. Hannibal må jo prøve å gjøre det her så raskt som mulig, for jo, for hvert minutt som går, så mister Hannibal mer blod, og jo mer sliten blir han, og jo større sjanse blir det for at Chaos tar hjem denne serien. Backbreaker fra Hannibal. Dette har virkelig satt publikum I sving. Chaos ligger nede. Hannibal blør, men vet hvor han har Chaos. Nei, men Chaos gir seg ikke. Han har jo vunnet denne mesterskapstitelen av en grunn. Han har beholdt den lenge. Og han kan triksen I boka han også. Hannibal ramler ut av ringen, faktisk. Faller ut der, Hannibal. Dommer Thomas ber om å få kampen tilbake inn I ringen. Ser ikke ut som om det noen som bryr seg om det. Nei, her foregår det overalt. Det vil jo bli en... Rett I veggen, faktisk! Ja. Og du ser blodet bare bli smørt. Blod på veggen I kanonhallen. Denne kampen foregår nå ute blant publikum. Og Chaos prøver å sende Hannibal ut blant stolen med Hannibal! Reverserer, og det Chaos som går I bakken, midt ute blant publikum. De har spredt stoler, og kampen går på betongen I kanonhallen. Her hvor russiske straffanger bygde kanoner under 2. verdenskrig. Helt utrolig. Blodet flyter den gangen som nå. Og dommer Thomas kunne ha stått I ringen og telt dem ut, men han veldig interessert I at denne kampen skal få en clean finish. Og se her, plasserer Hannibal Chaos på fanget til Julius. En av våre faste fans, og en elbow! Dette elbow. Altså! Både Julius og Chaos faller. Altså, du bestiller ikke front row ticket hos Norges Wrestlingforbund hvis ikke du forberedt på å få en wrestler I fanget. Nei, og jeg har sagt før at det å engasjere seg som publikum, det positivt. Det å delta I kampen ikke lov. Vi aksepterer ikke at folk blander seg inn I kampen, men akkurat nå så gjør jeg et jævla unntak, altså. Her ser vi bare Julius, han stolen hans knakk, og en gravid kvinne rømmer, og det her. Det bare kaos. Bokstavlig talt! Ja, det kaos som I ringen, og kaos. Kaos der! Oi, oi, oi. Dette her beinhardt. Og akkurat nå, så det deilig å være dansk I Norge. Ja. Uff. Og så han slår.
målrettet slag mot panna til mot tinningen. Knyttneve mot panne faktisk. Thomas advarer, det ikke lov til å bruke knyttneve. Du kan slå med flat hånd, og du kan gjøre det meste annet. Det ikke lov med knyttneve. Men det lov med skulder i magen, og det lov med... Kommer den? Nei! Jo! Men den hadde ikke den effekten den skulle, altså. Den traff ikke den skulle, det så ut som den sleit ut. Hannibal mer enn den skadet Chaos. Ja, men Hannibal også oppe, og muligens en ny small drop da, men det her... Oi, se på den albuen! Se de albuene! Hannibal i tåka. Og god natt! Gode Gud! Hannibal ligger flat. Har det gått 5 minutter bare? Det har bare gått 5 minutter av kampen. Det var helt utrolig. Carlos prøver igjen å ta kontroll. Åh, power slam! Hannibal ligger. Utstrakte armer, utstrakte bein. Ingenting igjen. Prøver å hente seg opp. Men det noe å hente her? Nei. Chaos for rask. Flying splash. Og en veldig cocky her fra Jonsson fra Chaos. Og han det går bare ut i to. Han jo en heavyweight wrestler og har mange power moves, men han har også en del akrobatiske manøvrer. I tillegg til den splashen som vi nettopp så har han jo også en nydelig moonsault. Ja, altså Chaos har vært ute en vinternatt 2, det ikke noe, eller vinternatt før, vinternatt eller 2 før. Nei, stakos Hannibal altså. Hannibal ser helt omtoppet ut, og det Chaos som leder han i kampen. Han regjerende mester, men jeg vil ingenting annet enn at denne titlen skal bytte. Kom igjen Hannibal. Du må få lov til å være litt partiske når det når disse her som står der. Ja, altså. Alt for Norge! Kinn opp der. Skvise ut ekstra bloddropper fra Hannibal. Dommer Thomas spør om Hannibal gir seg, men ikke pokker om det skjer, altså. Nei, Hannibal er med, men han pønsker på noe. Kom igjen da, publikum. Kom igjen da, skrik det dere god for. Kom igjen og gi Hannibal den energien han trenger. Hannibal på! Sideslam! Sideslam for Hannibal, klarer med å snuse rundt og få dekka Chaos. Nei, jeg tror ikke det nok, altså. Jeg tror ikke det nok. En sideslam ikke noe ordentlig, men du skal mer til for å få Chaos ut av spill. Headbutt. Og en til. Og en til. Stanger Hannibal som en geit, faktisk. Dansk geit. Nå gjør han signalet for moonsaulten. Her moonsaulten til Chaos. Den har avsluttet mange før. Planter akkurat der den skal. Hannibal ligger og vrir seg i smerte. Og det 2! Kom seg ut, Hannibal. Kom seg ut! Chaos ikke vant til dette. Chaos vant til at det slutt etter moonsaulten. Ja, det bare slutt nå, ja. Dommer Thomas Chaos bestemmer. I Danmark så det slutt, men her i Norge så har vi tøffere motstand enn som så Chaos. Fortsetter å stange Hannibal, som svarer med en albu. Kom kanskje litt overraskende på Hannibal her. Nei, på Chaos, mener jeg. Close line på Chaos. Begge nede nå. Chaos har også fått ny juling. Det har også Hannibal fått, i tillegg til at en sleipe Slimhallen Argon kom og slo ned med en stol før kampen hadde begynt. Kom da opp nå, Hannibal. Kom igjen, Hannibal. Chaos fortsetter å stange Hannibal. Som svimmel nok fra før, må man tro. Fortsetter med uppercuts.
Legg merke til alle disse angrepene som går mot hodet til Hannibal. Han må jo være svimmel og ør. Men han klarer fortsatt å komme seg ut. Ikke mye teknisk bryting I denne matchen. Her det rett og slett å bare få den andre til å bare nokkes ut. Hannibal tar imot! Han, oi, oi, opp på skuldren. Med en small drop. Yeah! Det en small drop. Dette var kanskje det som skulle parkere Chaos en liten stund. Kan vi håpe på? Men Hannibal, du bruker for lang tid. Kan vi håpe på norsk europamester? Hannibal, kom igjen. Du bruker for lang tid. Angrip Chaos. Alt du god for nå. En albu. Hjørne. Du tar den der. Fortsett. Fortsett Hannibal. Fortsett Hannibal. Å, det ligner. Det må jo bli. Chaos ligger I en forferdelig dårlig situasjon. For dette har vi sett før. Hannibal. Kanonkula kom ut som et skudd fra hjørnet og sendte danske ned for telling. Og nå de bare sekunder unna den første norske europamesteren. Jeg sikker på. Begge to nede, men Hannibal først oppe på beina. Sender kaos inn I repene. Vannmester! Og så! Nå har han I grepet! Dette var det som sendte Hannibal til denne kampen, hvor han hadde akkurat dette grepet på Argon, som ga seg. Alt du vil vente på nå å få Europamesterskapet til Norge. Kom igjen, Chaos! Gi deg! Nei! Nei, han klarte ikke å holde på grep lenger. Nei, ja, nei. Der hadde du sjansen, Hannibal. Hannibal alt for sliten. Han klarte ikke å holde dette ut. Dette var det som kunne gjort deg til Europamester Hannibal. Absolutt. En gang til. Kom da opp. Begge to nede for telling. Kom dere opp før tid. Vi vil ha norsk Europamester. Ja, det vil vi. Chaos oppe først. Nei, det tid. En spike til tiden, og han har vunnet med det før. 1, 2, nei! Nei! Åh! Åh, sør nå. Jeg var helt sikker på at det var Hannibal som skulle ta den. Men den ble altså kontra av Chaos fra Danmark, som fortsetter som UEFA Europamester I tungvekt wrestling. Det tungt for meg å si dette her, men ok. Gratulerer, Chaos. Seieren din. Det var en strålende kamp av begge to, men vi må jo si at Chaos fikk en stor fordel ved at han mistet så mye blod før kampen I hele tatt. Hadde startet, og hvorvidt det var forhåndsplanlagt av Argon eller Chaos, det kan jeg ikke si, men vi skal jo sannelig finne ut av, men vi har sett god innsats av Hannibal. Jeg skulle gjerne sett dette godt annerledes selv, altså. Det hadde vært spennende å se hvordan dette hadde gått om ikke Argon hadde blandet seg. Dette må jo få konsekvenser på Argon. Ja, det skal jeg personlig sørge for. Vel, det var alt herfra I Kanonhallen I dag. Kampen om Europa gjennomført, og det Danmark som fortsatt har titlen Europamester I tungvekts wrestling. Tusen hjertelig takk for oss. Følg med på wrestling.no hver eneste uke, og hver torsdag tid for lenge.